Vi har kommet frem til medley-oppgaven. Dere har fått penn og papir. Det betyr at vi skal få høre en liten trøddelutt som bandet her har satt sammen. Fem låter. Jeg vil at dere skal skrive ned titlene, låttitlene. Og tema for kveldens medley er låter som passer veldig dårlig i filmen Schindlers liste. Ja. Så da kan dere tenke på det. Og medleyen går sånn her. Snu arkene. Hva har dere på nummer én, Mari? My heart will go on. My heart will go on every night in my dreams. Kanskje ikke egner seg så veldig bra. Dere har blankt på nummer to. Ja. Og der har dere, Charlotte. Time of my life. Time of my life fra Dirty Dancing. Er det fra Dirty Dancing? Ja, det stemmer det, vet du. Veldig bra. Nummer tre, Lars Andreas. Det er en Unforgivable Sinner, står det her. Ja, det stemmer det. Lene, Marlin. Ja. Dennis, hva er dere på nummer fire? Må jeg se. Staying Alive, ja. Staying Alive. Bee Gees. Bee Gees. Fra Saturday Night Fever. Og, den siste er blankt hos jentene, og dere har Power of Love. Power of Love, det stemmer. Og da blir det jo dere også hadde Staying Alive, ikke sant? Ja. Ja. Det blir 1, 2, 3, 4. Her blir det vel også 1, 2, 3, 4. Og da er fort stillingen 4-6. Yeah.